Forstår jeg heter Dag Wesselberg. Gjør jeg. Skal ha dere I matte 3. Håper det går bra. Dere fra kjemi og nano. Stemmer ikke det? Og har matte 2 samtidig. Masse matematikk I høst. Nei, I høst og I morgen. Det etter hvert, hvertfall. Ja, jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Jeg heter Dag, og har en sånn toårsstilling her på universitetet. Jeg jobber fast stilling på SINTEF, petroleumsforskning. Forsker på hvordan vann, olje og gass strømmer I bakken, og hvor det lønner seg å stikke sugerørene, for å få mest mulig ut, kanskje. Regne på sånne ting og alt som har med det å gjøre. Siste så har jeg holdt på med å lagre CO2 under bakken, da. I hvert fall å forske på det. For at det ikke skal bli fullt så varmt. Så det det. Jeg helt rett ned ved Lerkendal stadion. Så I noe som heter Petroleumsteknisk senter. Men alt det her nå, det kommer til å stå på hjemmesida. Ikke hva jeg holder på med, men hvor jeg og om faget og sånt. Så vi skal ikke bruke så veldig mye tid på opplegget, fordi dere har jo det fra før dere. Dere vet jo hvordan det fungerer. Det blir jo på samme måte som før. Med øving og alt det der da. Det jo 8 øvinger som påkrevd da, for å gå opp til eksamen. Når det gjelder hva som skal til for å få godkjent øving, så pleier jeg å si hvis man gjør en hederlig innsats, så det godkjent. For uansett så kan man jo skrive noen andre. Da. Så det jo på eksamen først og fremst. Det ikke noe semesterprøve I kurset her. Det ikke? Så det kun eksamen som teller da. I det. Dere har ikke fått sensuren I matte igjen, men har dere det? Nei. Tror dere det gikk bra da, eller? Begge deler. Så nå har dere hatt et halvt år da, med matematikk på universitetet, da, som ganske forskjellig fra videregående. Det jo stort sett på øvingene dere, altså på veiledningene, dere får mer individuell oppfølging. Da. For her på, I forelesningene så blir det jo mer at jeg står og messer og skriver på tavla, mer eller mindre. Og det et godt poeng, fordi at dere må spørre. Jeg kan kanskje skrive opp navnet mitt her nå, så har dere det. Og vi har forelesninger. Som de fleste har skjønt her, da, så det fra 10 til 12 her. Så koser vi oss på morgenen på onsdagen. I S6 forsvant lyden. Og ikke noe batteri igjen. Nei, nå tuller jeg litt, tror jeg. Så den ut igjen. Den skal være der. Nei. Yes, da var vi klare igjen. Så forelesningene, ja, dem da, ja. Og så det jo øvinger. Dere har litt forskjellig tid, vel? Det vel noen som har det på torsdag, noen som har det på fredag. Innlevering av øvingsoppgavene, da. Eller øving, det dagen etter. Innen klokka 12, vel? Og hvor det og litt mer detaljer og sånt, det kommer på hjemmesiden. Gjør det. Første veiledning neste uke. Det. Og øving 1 den blir vel lagt ut muligens I dag. Så vet dere det. Ellers så opplegget ganske likt med det som var I matte 1. Og kommer til å være I matte 2. Gjør det. Andre ting jeg skulle si. Ja, og som dere ser da, så forelesningen her. Jeg bruker kun tavle.
Gjøre. Jeg kunne jo ha tatt steget inn i dataverdenen, men jeg liker å være minst mulig maskinavhengig. Det er ofte pluss. Det kan jo være noe som kan være litt artig. Kanskje jeg skal prøve å ta, gjøre det den gangen her, og prøve å få til noe på data, da, sånn at vi har noen pene bilder og sånt å se på, eller animasjoner eller noe sånt. Yes. Boka. Det er den her igjen. Det er ikke noen forfatter, for jeg tror det er bare smurt sammen litt sånn forskjellig fra forskjellige bøker da, fra samme forlag, på bestilling fra NTNU for å dekke det kurset her. Differential Equations, Linear Algebra and its Applications er det. Vi skal ikke ha hele boka, skal vi ikke, men størstedelen av den. Nå vet ikke jeg hvor bra min boka er, for jeg har aldri hatt den før. Det er nytt. Jeg synes ikke det første kapitlet er all verdens godt skrevet, så jeg kjente å fremstille det litt forskjellig. Ja. Skal vi ta litt om stoffet, kanskje? Først så skal vi begynne med komplekse tall. Det har dere så vidt vært borte i på videregående. Stemmer det? Noen som husker noe særlig av det? Ikke? Nei, vi tar det fra starten. Det skal vi ha i en halv uke, cirka. Etter det så skal vi begynne med differensialligninger, ordinære differensialligninger. Det har dere også vært borti litt i matte 1. I separable ligninger og førsteordens lineære vel. Vi skal gå videre til såkalt andreordens diff-ligninger, og eventuelt høyreordens. Til gjengjeld så skal vi se på enkle ligninger, sånn at vi kan løse dem. På mange måter så er den gjengen med ligninger vi skal se på, i hvert fall en del, men det er ikke noe vanskeligere enn å løse annengradsligninger. Så behersker dere det, så får dere til diff-ligningene. Det er mer med diff-ligningene, men det kommer vi til etter hvert. Hoveddelen av kurset er jo lineær algebra, som essensielt går ut på å studere m-ligninger med n ukjente, der ligningene er lineære. Altså det er ikke noe sånn eksian og noe sånne ting. Så sånn sett så, i stedet for å se på én ligning som er litt komplisert, så ser jeg på mange ligninger som er enkel. Sånn til sammen så blir det cirka like vanskelig begge deler, på en måte. Det er relativt abstrakt en del av det vi skal snakke om. I matte 2 skal dere holde på stort sett i to og tre dimensjoner, som det går an å se for seg. Sånn som tilsynelatende fysikken har servert oss. Mens i matte 3 så skal vi gå til n dimensjoner. For eksempel et 14-dimensjonalt rom. Og snakke om avstander mellom punkter, vinkel mellom vektorer, og så videre. Det viser seg det at ting vi gjør i to og tre dimensjoner som vi kan se, skjer for oss, som vi kan få litt magefølelse og intuisjon om, det kan vi faktisk, ved å lukke igjen øynene og bruke fantasien litt, så kan vi også bruke det i en dimensjon. Så inspirasjon fra den normale verden rundt oss kan vi bruke i høyere dimensjonale rom. Og det går igjen i matte 3, fordi at alle regneteknikkene vi bruker, det er ikke noe forskjell om det er 3 dimensjoner eller 15. Akkurat samme framgangsmåte. Så det er egentlig ikke så gærlig som man skal tro, da. Vi skal bruke lineær algebra til forskjellige ting. Særlig mot slutten, det da først blir kanskje litt artigere, litt mer sånn bruk av litt mer den teorien vi har utviklet, til noe som heter for egenverdier, som er veldig sentralt. For eksempel kjemikerne, de har noe som heter orbitaler og sånt, har jeg hørt om. Det har med egenverdier å gjøre. Det er liksom det vi kommer frem til på slutten av kurset her, da. Det er en av tingene. Mye av det dere lærer i matte 3, de ideene der brukes faktisk i matematikk 4, uten at det er noe særlig synlig at det brukes. I matte 4 er noe som heter Fourier-analyse. Det er egentlig ikke noe annet enn særlig annet enn lineær algebra. For at da er det et uendelig dimensjonalt rom. Fryktelig nyttig matematikk, da. Så vi skal ikke være så redde for å gå opp i dimensjonen, for å si det sånn. Skal vi ikke. Ja, så vi får ta kurset etter hvert som det kommer.
Dere vil nok oppleve kanskje at linjæralgebraen litt sånn ørkenvandring i teori, uten at det kanskje så lett å knytte sånne knagger til alt som foregår. Fordi matte 1 og typisk matte 2 og også matte 4, så alle tingene veldig sånn nært til fysikk og praktisk anvendelse, så det lett å se konkrete knagger og henge ting på. Ikke kanskje så lett i matte 3 på alt da. Det ikke, men det tåler vi. Skal vi gjøre. Yes. Er det noe jeg har glemt da? Spør. Ja? Jeg har et spørsmål om øvelsene. Ja. Og gamle eksamensoppgaver. Så det sånn standard da. Ja? Er det obligatoriske matlab-øvinger? Det var det, ja. Det diskuterte vi. Det er ikke helt klart for meg om vi skal ha obligatorisk eller ikke. Så det er på en måte tre alternativ. Ikke ha det, ha dem obligatorisk, eller ha dem som ordinære øving. Da. Så du kan velge bort. For det er jo 8 av 12 øvinger dere skal ha. Så det er ikke jeg helt sikker på enda, men det finner vi ut ganske strakt. Hadde dere matlab-øving i matte 1? Nei. Ja? Ikke obligatorisk akkurat, så det som var... Så med MATLAB, det jo to ting da. Det ene er jo å få dere greia til å opp og gå. Og det andre er jo å lære seg en treff i trylleformularer. Så det jo ikke noe sånn big deal hvis man først bruker bittelitt tid på det. Og det kan jo være kjekt å kunne litt MATLAB. Jeg bruker det sjelden, jeg burde ha brukt det mer. Så jeg har ambisjoner om det. Egentlig så kan jeg ikke ha det noe særlig. Yes, andre spørsmål? Men som jeg sa, så det er litt fint om folk spør litt, fordi at det ikke bare er spørsmålet som er viktig. Det er også det å brekke opp dere monologen min litt, så folk kan slappe av litt. Kanskje. Så ikke det bare bla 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 bla. Det andre, det er jo at jeg har litt sånn fri stil da. Jeg vet aldri helt hvordan det blir. Jeg dekker pensum. Men og det fører med at det kan komme en og annen liten sånn fortegnsfeil og litt sånn småtteri. Forhåpentligvis en sjelden gang. Og da setter jeg veldig pris på om dem som tror at jeg har regnet feil, rekker opp hånda og sier fra. Sånn at forelesningsnotatene blir korrekt. For det er snedig der hvis en sitter og leser på ting. Og så er en 95% sikker på at den skjønner det, og så plutselig så, oi, det må den, skal det være sånn da? Har ikke jeg skjønt det lell da? Så det skal veldig lite til for å bli vippet av pinnen da. Så det er veldig fint om folk sier fra om jeg regner noe gærlig, eller når jeg gjør det. Så har jeg sagt det, det setter jeg pris på. Samme hvor dum feilen er. Sånn, fine saker. For så, vi skal begynne i kapittel 1 igjen. Skal jeg vel? Eller er det ikke noen nummer på kapitlet? Ja. Det er ikke nummer her til kapitlet. Tull, ja. Jo, det må det jo være. Nei, ikke første. Har ikke jeg nummer på noen av kapitlene? Og det er appendix i starten, ja. Appendix betyr noe som henger etter. Ja, ja. Greit. Yes. Vi skal starte med såkalt komplekse tall. Skal vi. Det er jo noe de fleste synes er litt mystisk. Det er egentlig ikke noe mer mystisk enn si negative tall. Da. Når de begynte med positive tall, så var det en luring som fant ut at det var fint med et minustegn foran. Så gikk det an å trekke ifra et større tall enn det vi startet med og sånt. Og det var en fin oppfinnelse da, så det tok litt tid å vende seg til å bruke, mens etter hvert som de ble vant til det, så syntes de at negative tall, det var helt fint. Og akkurat samme med rasjonale tall da, som er brøka. Det er også nyttig hvis vi skal dividere og ikke det går opp. Og endelig da, med sånne irrasjonale tall, sånn som kvadratrota 2 og sånt, det tok det jo litt tid for dem skjønt
fantes. Til og med det var jo en av de første krisene i matematikken, det. At det var pythagoreerne som fann ut at hvis jeg hadde et kvadrat med sidekanter 1, så var ikke lengden der noe tall. Og det var jo katastrofe. For de trodde jo alt var matematikk. Og når det så banalt som det der ikke var et tall, fordi vi vet jo at det kvadratrota av 2. Så det var jo, ble jo dissa ned på høyeste hold, så ikke det kom ut blant pythagoreerne. Så det der med å kunne være litt mer sånn ekspansiv og utvide tallbegrepet, det har vist seg å være viktig historisk da. Komplekse tall er på mange måter den siste utvidelsen av tallbegrepet som vi gjør, går fra tallinja og ut i tallplanet. Før vi gjør noe særlig formelt, så skal vi ta oss og se litt på hvordan vi kan tenke på tall som bor ute i planet. Så vi tegner et vanlig kartesisk koordinatsystem i planet, positivt orientert, sett på enheter. Så tenker vi oss at x-aksen er den vanlige tallinja. Og så der kan vi jo drive matematikk. Vi kan jo drive de fire regnearter på tallinja. Vi kan addere, subtrahere, multiplisere og dividere. Ja, vi kan dividere så lenge nevneren ikke er null, da. Hva med oss å prøve oss å jobbe med punkter i planen i stedet som tall? Hvis vi velger oss en sak her, kan vi tenke på det som et tall. På mange måter så er det litt vanskelig, fordi at høvene deres er bygd opp med et tall. Hva er et tall? Jo, det er noe vi kan regne med. Fire regnearter. Og i tillegg så bruker vi noe i butikken, ikke sant? Den er billigere enn den og sånt. Vi bruker hele tiden at ett tall er større enn et annet tall, eller mindre. Så rundt det så spinner høvene våre, da, når det gjelder intuisjon om hva tall er. Når vi går ut i tallplanet så sliter vi litt der, fordi at vi har ikke lenger samme intuisjon på hva et tall er. Vi skal se at det fire regnearter går veldig bra. Går strålende. Så sånn sett så er det greit å regne punkter. Vi kan gang og del og addere og trekke ifra. Men når det gjelder dere der andre delen oppe i høvet vårt om tallet med at ting er større og mindre, den går ikke lenger. Den må vi kaste vekk. Så i den forstand så er tallene ute i tallplanet, det er ikke tall som vi er vant til da. Sammen når vi går i labben, ikke sant, og måler hvor varmt noe er eller hvor stort det er, så er det jo tall det, og det er ikke to tall. Så sånn sett så er tallene hvor stort ting er. Men det stemmer ikke helt for komplekse tall. Da må vi bare tenke på at de punktene i planen, de er fine å regne med. Er de. Og de har jo en x-verdi og en y-verdi, så hele tiden tar opp tallpar vi snakker om. Ikke sant? Før vi går videre, et punkt i planet, der kan vi assosiere noen sånne forskjellige småting med. Vi kan assosiere x-verdien, y-verdien. Et par andre tall vi kan regne ut, for eksempel avstand til origo. Da skal vi kalle for r. Flere tall vi kan forbinde med det punktet xy. Det kan jo være hvilken vinkelutslag det har med et eller annet rett linje, for eksempel x-aksen. Så den skal vi kalle gjerne for gresk teta. Det er standard. Dere har ikke hatt polarkoordinater inne, har dere det? Det er sånn matte to ting, det. Det får dere straks. Nå får dere en liten sånn framstilling på det. Så har jeg et punkt, så har jeg i hvert fall fire forskjellige tall vi kan assosiere med det punktet. Så gitt xy, så kan vi ha r. Hvordan kan vi regne ut r-en da, hvis jeg vet x og y? Jo, jeg kan bruke Pythagoras vel.
Kan jeg. Hva med vinkelen der da? Trekantregning. Den delt på den. Det er vel tangens til den vinkelen der, ikke? Velger å skrive det sånn i stedet for tett alene på denne siden. Så har jeg gitt x og y, så kan jeg alltid regne ut r og theta. Vi skal snakke litt mer om det. Vi skal ta det straks tilbake igjen her. Motsatt. Så jeg har gitt avstand til origo og vinkelutslag med x-aksen, så er det ett og bare ett punkt som oppfyller det. Trekantregning igjen. Hypotenusen ganger kosinus, det gir x-verdi, ganger sinus gir y-verdi. Grunnleggende trigonometri. Det bør dere kunne. Sinus og kosinus er viktig, det går igjen hele tiden i alle fagene, og når du hører fremmedordet sinus og kosinus, så bør den egentlig ikke se for seg en trekant. Den bør alltid tenke på en sirkel med radius 1. Det er bakteppet for sinus og kosinus. Fordi igjen vinkelutslaget med x-aksen. Da kommer vi på akkurat ett punkt på sirkelen der, og x- og y-koordinat til den sirkelen, det er jo da per definisjon av fremmedordet sinus og kosinus. Dere. Så tenk på kosinus og sinus som x- og y-koordinat til et punkt på en sirkel med radius 1. Viktig. Er det. Så bare for å ta et par kjappe eksempler her da. Så hvis vi har si at vi er i punktet der. Så er jo da avstand rota 2 til origo. Og så er tangens theta lik 1 på 1. Nå er det der med vinkelutslag med x-aksen, fordi vi kan jo egentlig i prinsippet snu rundt og rundt og rundt og rundt og rundt så mange ganger vi vil, enten i positiv dreieretning eller negativ dreieretning med klokka. Tangens er også litt ekkel, fordi at så tar det punktet her 1, 1, og det punktet der minus 1, minus 1, så vil jo y delt på x bli 1 i begge tilfeller. Men det er jo to forskjellige vinkelutslag vi snakker om her. Det er det. Så fra å vite hva y delt på x er, så vet vi ikke hvordan vinkel det er. Vi har alltid to muligheter. Og det her er sånn som typisk alle sammen gjør, mange gjør feil på eksamen. Skal egentlig løse mer avanserte oppgaver, men så roter de og finner vinkelen der. Enkelt og greit, for de har ikke tegnet punktet i planen før de begynner. Så hvis de alltid tegner cirka hvor det punktet er, så vil de skjønne om de skal bruke den ene muligheten for vinkel eller den andre. Hvis vi snakker om vinkler i første omløp mellom 0 og 2 pi, 0 og 360 grader. Så her sånn så er det jo da det punktet her vi er interessert i, og da er jo tangens til theta lik 1, og det vil si at theta lik 45 grader, eller altså pi fjerde dele. Strengt talt så er det uendelig mange svar her. Vi kan også legge til hele omløp av 360 grader.
Sånn er det der. Så alltid når vi snakker om hvilken vinkel det er, så er det alltid uendelig mange svar. Hvis ikke oppgaven formulerer det sånn at det skal være i første omløp mellom 0 og 2 pi. Men det er ikke så viktig det der, altså, er det ikke. Hvilken vinkel vi velger. Det er klart at 2 pi det er jo 360 grader, mens serien her er jo 180 grader ekstra. Så den der tettan som vi får for minus 1 minus 1, den er jo ikke der da. Den ikke. Hvis vi har for eksempel andre punkt her da. Dere. Lurt å tenke hvor vi er henne i verden. Typisk borti der et sted. Så da skal vi ha en vinkel litt over 90 grader. Og hvordan vinkel er det, tror jeg? Da trenger vi ikke. Da kan vi egentlig tegne litt og tenke litt. For eksempel enn om jeg finner den vinkelen her nå. Høyde rota av 3, grunnlinje 1, så tangens til den kallen for alfa. Tangens alfa er lik rota av 3. Alfa lik 60 grader. Det er en del av dere sinusverdiene og kosinusverdiene dere bør kunne. Sinus til 60, en halv rota av 3, kosinus 60, en halv, derfor er tangen 60 rota av 3. Sånne ting bør dere ha i høvet faktisk, noen eksakt verdier for sinus og kosinus. Prøv å repetere for 30 grader, 45, 60 og 90. Og hvis vi tenker her, så kommer resten av sinusverdiene. For eksempel sinus til, hvis det er 45 grader der, pi fjerdedele. Ja, da vet jeg at jeg har samme sinus- og kosinusverdier som her, bare med motsatt fortegn. Så sinus og kosinus til den vinkelen der, som er 180 grader pluss 45 grader, 225 grader, det er minus rota 2 halve og minus rota 2 halve. Så bruk sirkelen, tenk symmetria, lær dere vinklene mellom 0 og 90 grader, altså 30, 45, 60 og 90 og 0. Så har dere sinus- og kosinusverdier på hele sirkelen. For eksempel her, så har 120 grader, skal ha sinus til den, samme sinusverdi som 60 grader, rota 3 halve. Symmetri, symmetri, symmetri. Kosinus bryr seg ikke om fortegn på vinkelen. Så har en vinkel som går den veien. En som går den veien. Samme x-verdi. Kosinus til minus a er lik kosinus til a. Sinus bytter fortegn, for vi ser at y-verdien den skifter fortegn. Så alle de egenskapene til sinus og sånt kommer og tenker på en sirkel der og symmetria. Viktig. Sånn er det. Har jeg kjenner jeg, som sagt, hvis R og theta er like, skal vi si, 3 pi fjerdedele. 3 pi fjerdedele, halvveis mellom pi halve og pi, altså 45 grader inn i andre kvadrant. Så kosinus til 3 pi fjerdedele, tenk symmetrien, her ligger den. Akkurat motsatt av kosinus til 45 grader. Sinus. Det er samme som sinus til 45, symmetri. Så da er x lik R kosinus theta lik 3 ganger minus rota av 2 halve. Y lik R sinus theta. 3 ganger den der. Så kan vi skrive det litt penere, kanskje. Og som jeg sa med tangens, veldig viktig å tegne hvor den er hen for å
knip fatt I riktig. Ikke bare trykk på kalkulatoren. Et par år siden så var jeg som spurt på eksamen. Skulle finne vinkelutslaget med x-aksen til det punktet her. Klarte ikke. Og hvorfor ikke? Jo, for her jo x-en 0, så her blir jo tangens til dette, hvis det 1 her, da, si. 1 delt på 0, men det går jo ikke an. Da tenker jeg jo for vanskelig. Tegnpunktet, 90 grader. Ferdig med det. Da har vi ikke lagt noe ståhei om det. Så den formelen jo ikke helt brukende til absolutt alt. Så tenk figur når det gjelder vinkler. Kjempeviktig. Yes, da tror jeg vi går over litt til regning I det komplekse planet. Skal vi innføre litt sånn foreløpig notasjon? Skal vi. Ta det litt uformelt først, og så skal vi formalisere det etterpå her. Så, da lager vi en tegning. Så har vi et punkt. Vi skal innføre noen sånne nye fremmedord. Skal vi? Aller først, dere jo vant til å regne med vektorer I planet og I rommet fra videregående. Det har skjedd stund siden, for det var vel lite vektorer I matte 1. Da jo ikke vant til å skrive det en lik, for eksempel A med en pil over. La oss bare kalle det punktet her for noe. La oss kalle det Z. Så Z består egentlig av to tall, da, med sånn samlenavn på begge to tallene. Vi skal innføre følgende. Fremmedord. Jeg skal si at det re Z. Det rett og slett lik x-verdien. Så har jeg et punkt I planen. Vi skal skrive det litt annerledes snart, bittelitt. Forløpig skal vi holde oss til vanlig sånn vektornotasjon. Men vi skal kalle første komponenten til vektoren for realdelen til Z. Det var et annet ord på det samme. Andre komponenten, som et fint vanlig tall, det kalles for imaginærdelen til Z. Avstand til origo skal vi betegne sånn absoluttverditegn rundt setten. Absoluttverdien. Til sett. Og endelig theta, som vinkelutslag med x-aksen. Ja, og siden da tangens theta lik y delt på x, så jo theta den omvendte funksjonen, som dere lærte I matte 1, til tangens, arcus tangens, som jeg skriver som tan I minus første, til y delt på x. Men her må man jo være litt forsiktig da, hvilken theta en velger. Så ikke bare være helt sånn trenet ape på kalkulatoren. Det kan gi feil. Det kalles for argumentet til Z. Det skrives gjerne arg.
Sett. Gjør det. Vi har allerede nå sett noen eksempler på hvordan vi kan regne ut hvis vi har gitt realdel imaginær del. La oss ta en kjapt eksempel her. Så jo resett lik 3, innsett lik minus 2. Absoluttverdien til sett lik rota av den der, 9, har det rota av 13. Ja, og nå ble det litt verre med argumentet til sett da. Det vel litt mer kalkulatormat. Vi ser jo at det her er et tall i fjerde kvadrant. Så hvis vi skal ha en vinkel for den der argumentet til sett, så må det bli noe som mer enn 270 grader. Mer enn 3 pi halve. Når vi skal bruke kalkulatoren. Kalkulatoren her ville nok angitt riktig vinkel. For det punktet her, det ligger jo her sånn cirka. Så kalkulatoren ville ha nok ha gitt minus den vinkelen der. Og det den korrekte vinkelen. Legger jeg til 360 grader eller 2 pi, så får vi en vinkel i første omløp da. Sant? Så alt det her er forhåpentligvis rimelig greit. Det er i hvert fall veldig grunnleggende. Vi skal se på fire regnearter for et tall i planet. Så la oss gå på addisjon og subtraksjon først. Det er ikke noe big deal. Det har dere holdt på med plenty før. Har jeg to punkter i planet, så kan jeg legge sammen de to punktene. Eller hvis vi litt sånn friske oppe i høvet, så tenker vi på de to punktene som to tall. Så kan vi legge sammen de to tallene og få et nytt tall i planet. Rett og slett med vanlig vektoraddisjon, ikke sant? Så lager vi oss bare det parallellogrammet. Som dere er vant til, og så er... Så jeg kaller den her for Z, og den for W. Så er Z pluss W det punktet her, som har da koordinater, eller realdel og imaginær del, hvis vi bruker nye ordene her, for X og Y-verdi. Summen av realdelene til Z og W, og summen av imaginærdelene til Z til W blir imaginærdelen. Og tilsvarende for vektorsubtraksjon, ikke sant? Så har vi Z minus W. Så er det der. Det er enda en ting jeg kan gjøre med vektorer i planet. Jeg kan gange en vektor med et tall, et vanlig reelt tall, et vanlig skalart tall. Så hvis A er et reelt, nå har jeg egentlig ikke definert hva reelt er, det vil si vanlig tall, er A ganger W si, lik A ganger den, og da ganger vi jo bare inn på vanlig måte. Som er vant til med vektorer. Og den A-en da vil jo enten forlenge en eller krympe lengden. Er A negativ, så snur den pila motsatt vei. Og alt det der har dere vært borti før. Det som er fint med vektoraddisjon og subtraksjon, det er en bestemt ting.
utenom at du kan bruke det til krefter og alt mulig rart mellom himmel og jord. Det nemlig at hvis tilfeldigvis vektorene våre ligger på x-aksen, som vi skal tenke på som tallinja, det vil si at andre komponenten null, ikke sant? Så svarer jo vektoraddisjon og subtraksjon til vanlig addisjon og subtraksjon. Så her en måte en sånn å ta med seg addisjonsbegrepet ut i planet på. Så en ekte på en måte utvidelse av addisjonsbegrepet som vi er vant til på tallinja, til å holde på ute i rommet eller i planet. Så sånn sett så er det fryktelig kjekt da. Kjekk egenskap vektoraddisjon har. Når det kommer til multiplikasjon, så er historien litt annerledes da, selv om den er ganske lignende. Og det tar vi etter pausen.